Så er løperne i gang. Det holder foreløpig å løpe på 50 blank for å komme seg videre hvis man ikke er blant de fire beste. Ser vi at Erik Alejandro fra Puerto Rico i bane 6 går meget sterkt ut i banen utenfor GU-båden. David Green med beskjeden åpning i bane 4. Løpes ikke i den innerste banen her. Og Alejandro, som løper for samme nasjon som Javier Kølsen, som jo har sett da. Han leder fremdeles over neste siste hit, og så kommer Isa Phillips fra Jamaica og Hugh Gordon, og da i Green. Og så må du passe deg Green, for jeg tror faktisk at Britten var nummer 5 her. Rasmus Meggi fra Estland.